Hei, mitt navn Ine, du kjenner meg kanskje bedre som The Pex igjen her på YouTube. Men uansett, velkommen tilbake til en ny episode av The Sims 4 her på min kanal. Og som du sikkert ser da, bam, vi har fått årstider til The Sims 4. Så når jeg skulle starte spillet her nå, så fikk jeg opp et spørsmål her. Velg årstiden du liker best. Så vi skal lese litt om hva hver årstid betyr, ok? Her står det altså, våren er en super tid for å plante i hagen og dra nytte av vårregnet, men pass deg for søledammer. Ok, det er vår. Sommer er, temperaturen stiger, så kjøl deg ned med vannballonger og vannspredere, pass opp for tordenvær, ellers kan du få deg et skikkelig sjokk. Ok, så går det sikkert an å dø av sånn tordenvær, eller lynnedslag eller et eller annet nå. Høst, der står det, samle frukt og grønt for å lage høstfest. Og feire med familie og venner. Nyt høstvare og lek i løvhøgger før det blir skikkelig kaldt ute. Mm-hmm. Og så er det vinter. Når du ikke har forskanset deg inndørs, kan du ha det moro med snø og is ute. Ikke glem å pynte til vinterfest, og husk å komme opp med noen fete nyttårsforsetter. Så det er ganske kult. Endelig så har vi altså fått årstider til The Sims 4. Det har jo vært veldig, veldig etterspurt av Sims-fansen, så det er bra at de endelig fikk det inn i spillet. Personlig så har jeg ikke sånn, egentlig savnet det sånn veldig mye, men jeg har selvfølgelig ingenting imot at det har kommet heller. Men min favorittårstid, det er jo sommer. Så jeg må jo nesten velge det. Jeg vet ikke om det har noen innvirkning på hvor ofte det blir sommer, eller om det påvirker hvordan årstida kommer til å bli. Om det liksom blir mer av det ene eller det andre, det er jeg veldig usikker på. Men uansett, vi skal i hvert fall kjøre i gang en ny episode her. Veldig hyggelig å ha dere med i dag også. Vi får se hvordan det står til med Oliver, Zoe, Thea, herregud, skal jeg klare å huske alle navnene, Benita, Balto, Lily. Var det alle? Jeg tror det var alle. Så ja, jeg tok en kjapp titt på kommentarfeltet før jeg startet videoen her. Og der var det veldig mange som hadde... Hvorfor? Har du fått sånn sommeroutfit, eller? Så digg! Men ja, beklager, jeg blir distrahert veldig enkelt. Men, jeg tok en titt på kommentarfeltet, og der sto det at det var veldig mange som ville at Benita skulle bli voksen. Så, hvis ikke jeg tar helt feil... Skal vi se, ta med Oliver hit. Hvis ikke jeg tar helt feil, så tror jeg kanskje at Oliver lagde en sånn... aldringsgodbit i forrige episode. Eller i hvert fall, jo, jeg er ganske sikker på at han gjorde det. Så hvis vi tar han med hit nå, oi, Balto trenger... Nei, Balto gikk opp i sofaen når du er så skitten da. Skal vi se her nå. Aldringsgodbit, jepp. Så jeg tenkte vi skulle prøve å gi den til Benita, sånn at hun skal bli en voksen hund i dag. Hva som skjer med han her nå? Koffeinskjelving. Han har fått sånn koffeinsjokk han, ok. Ok. Vi må gi Balto faktisk. Vi må gi Balto et bad. Det ble mye bad. Balto bad. Så skal vi se. Oliver må da gi Benita den her. Hvordan skal jeg gjøre det da? Ok, jeg må sikkert ha den i utstyrslista. Og så klikke på henne. Gi veterinærgodbit. Der har vi en aldringsgodbit. Så nå skal endelig Benita bli en voksen hund. Jeg er så spent på å se hvordan hun blir seende ut det. Jeg er skikkelig nysgjerrig på det. Vi har også fått... her er det nye ting, vet du, som jeg ikke har sett enda. Det er masse nye sånn stash som har kommet i spillet også, selvfølgelig. Ok, vi må bare følge med på det her nå. Oh my god! Jeg er så spent på å se hvordan det blir seende ut. Herregud! I can't contain myself! Kom igjen da. Alle venter i spenning her. Kom igjen, Benita. Bli voksen. Tenk så bare å bli stående sånn som den der, da. Ja, nå skjer det! Whee! Ok. Benita ble eldre. Benita har gått fra å være valp til voksen hund. Nå kan hun svømme, gå opp trapper, gå på tur og begynne å lære triks. Hvis hun ikke blir sterilisert, kan hun pare seg med andre hunder. Hurra for Benita! Yay! Gratulerer med dagen, Benita! Gud, kleint, altså. Men ja. La oss se. Åh, så fin! Det er så fin! Den er kjempesøt! Ah, gud! Matcher jo litt sånn Balto også. De er jo to forskjellige raser, liksom. Jeg tror hun er en sånn Akita, er det ikke det? Jeg tror hunderasen heter Akita, hvis ikke jeg husker helt feil. Men ja, da har vi endelig fått enda en voksen hund.
Ok, det som vi er nytt i spillet her nå, som jeg holdt på å begynne å skulle si i sted. Vi har fått opp en sånn liten måler her nå, med vær, været for øyeblikket. Det er sol og glovarmt. Dagens værvarsel, hetebølge, står det rett og slett. Og det står også sommer dag 6 av 7. Så det skal tydeligvis være 7 dager med sommer. Og så blir det sikkert, jeg regner jo med da, at siden min favoritt, jeg valgte min favorittårstid som sommer. Ja, vi skal fylle på maskorna straks. Så regner vi at det kanskje blir litt mer sommer enn det blir av de andre. Ja, du skal få mat, du skal få mat. Sorry, sorry. Jeg prøver å forklare noen ting til Seran her, Balto. Ok. Men ja, Balto er sulten. I know! Han skal få mat nå. Sjekk hun er gira da. Hun er skikkelig gira. Men det som er litt funnet er at de har nesten samme type pels, eller sånn farger og sånt. Det var ganske random da. Kult at det skjedde. Står du og bjeffer på peisen da? Det var jo kjempesøt jo. Hæ? Dritsøt var det, faktisk. Hva synes dere, folkens? Jeg synes Benita ble kjempesøt, det. Se de små søte ørene og den der krøllhalen og sånn. Love it. Har ikke Balto også sånn krøllhalle? Eller hadde han ikke det? Jeg har glemt det. Må se. Nei, han hadde ikke det. Ok. Han har sånn vanlig halle. Vanlig halle. Ok, så det er mye nye ting her nå. Dette er jo første gangen jeg spiller Sims 4 årstider. Det er 4 årstider heter, ja. Seasons heter det på engelsk. Jeg tror det heter 4 årstider på norsk. Ganske sikker på det. Så jeg er spent på å se liksom om det er nye ting som kommer til å skje. Altså det må jo være det. Nye, for eksempel at Simon blir påvirket av været og sånt. Det regner jeg nesten med. Det er jo litt kult. Men en annen ting jeg også skulle si, det var at Benita er vel sterilisert. Er det jo ikke det? Jeg er litt usikker på hvordan jeg kan sjekke det. Vi kan sikkert ta med til dyreklinikken og bare sjekke det. Fordi hvis hun er sterilisert, da, så går det i hvert fall an å gjøre sånn at å reversere det, sånn at hun ikke blir steril lenger. Og da kan de få valpa sammen. Åh, så koselig. Men uansett, klokka er faktisk 21:15 på en fredagskveld. Foreldrene har gått og lagt seg, det er bare Thea som er våken. Men det er jo tross alt helg, da, så hun skal jo ikke på skolen i morgen. Så det er jo egentlig ikke, hun er jo ikke trøtt heller, vet du. Så det gjør jo ingenting at hun er litt våken. Men du kan jo selvfølgelig gjøre leksene dine, det kan du. Tydeligvis var Zoe og Oliver ganske trøtt og sliten, som har gått og lagt seg allerede. Det var litt tidlig, ass. Balto må på do. Vi har ikke lært Benita noen særlig triks eller noen sånne ting, tror jeg. Jeg lurer på om jeg kan gå og sjekke. Jeg har heller ikke gitt henne halsbånd. Så kanskje vi kan gå og, vent da, før hun gjør leksene. Så kan vi bare gå og sjekke i simskaperen. Kan vi ta litt nærmere titt på Benita, altså. Hvordan hun ser ut. Og da kan jeg sikkert også se om hun er steril og sånt, antar jeg. Så det høres som en god plan, vi gjør det. Og så kan vi også gi henne et halsbånd, for hun har ikke fått halsbånd enda. Her, vet du, har vi jo. Så søt! Det er så dritsøt! De små ørene, liksom. Oh my god, love it. Ok, men, okay så hun er en bråkmaker. Hun er aktiv, og en frotser. Så hun er veldig glad i mat, og så hun er veldig aktiv. Det er sikkert derfor hun driver å springe så mye rundt i huset og sånt. Stikk motsatt av Balto, da, egentlig. Har det kommet nye ting her nå? Eller har dette vært der hele tiden? Jeg tror ikke jeg skal gi henne den, altså. Jeg vet ikke. Jeg føler ikke det er helt naturlig, kanskje, at bikkja går rundt med lue. Ok, så det her er fritid, og så er det turantrekk. Må jo selvfølgelig ha... Skal vi ha sæle, kanskje? Det er litt kult. Nei, jeg tror vi bare tar et halsbånd. Hvilken farge skal vi ta? Gult er kult. Eller rød? Hva er det Balto er? Nei, Balto er rød, tror jeg. Jeg likte kanskje bedre den. Ja, jeg likte den bedre. Så søt! Og så sånn, da. Åh! You're so cute! Yes, you are! Jeg må ta bildet, vet du, hva vi har på thumbnailen. Og så sånn her, også. Det er så kult at det går an å gjøre sånn her, synes jeg. Kan man se hvordan de ser ut. Når de sitter i forskjellige posisjoner der. Ja. Jeg synes i hvert fall Benita ble veldig, veldig søtt. Jeg vet ikke hva dere synes. Håper dere også synes det. Men det hadde jo vært veldig, veldig koselig å gjøre sånn at Balto og Benita får valpa.
Så jeg har lyst til å prøve å få til det. Nå glemte jeg å se om jeg kunne se om jeg var steril. Men det tenker jeg at vi gjør da, uansett. Det er bare å ta henne med til klinikken og sjekke det. Men da kan vi jo gjøre det når de våkner igjen, for nå har jo... Foreldre har i hvert fall tatt kvelden, så det er bare Thea og dyra som er våken. Koselig, da. Altid, har alltid en liten lekekammerat, vet du, når man har dyr. Han hadde ikke rødt halsbånd, han hadde brunt han. Ok, ja, ja. Spiller ingen rolle. Har lyst til å gå på tur. Kan hun gå tur med han, egentlig? Skal vi se. Ja, du kan kanskje det, eller? Skal vi se. Kjæledyr selv. Kanskje ikke kan det? Nei, det ser ikke ut som at hun kan det. Eller er det jeg som er helt blind nå? Kjære, det er der det skal stå, ikke det? La meg se nå. Vi tar og sjekker med Oliver her. Kjæledyr selv. Ja, ok. Så jeg tror han skal få lov til å stå opp og gå tur med Balto, siden han har lyst til å gå tur, stakkars. Nei, Benita. Benita. Det der skal vi ikke ha noe av. Og vi må vaske badekar også, herregud. Fysj av meg. Han har fått på seg sommerklær, han også, ja. Nå er det jo sikkert en del masse nye sånne antrekk som jeg ikke har sett, da. Men jeg tenkte egentlig skulle kjøre i gang en livestream. Med å sjekke ut de nye tingene, liksom. Fra de fire år siden. Eller eventuelt en video. Så jeg tror ikke jeg skal gå inn så mye på det akkurat i denne episoden her. Det får jeg veldig se på. Ok, men nå går han i hvert fall på tur med han. Det er bra. Benita er full av energi. Og der ligger Lily faktisk og søv. På gulvet foran døra. Interessant. Jeg håper ikke hun går på do inne og sånn. Jeg tror ikke vi har lært å gå på do ute enda, men det blir jo etter hvert da. Har du mye igjen av leksene dine, eller? Nei, du er snart ferdig da. Klokka er jo faktisk over midnatt nå, så burde du kanskje gå og legge seg snart. Oi, nå står det mat på bordet her, ja. Det er kanskje ikke så lurt når vi har katt. Leksene er gjort! Hurra! Da kan du gå på do, og så kan du vel egentlig gå og legge det. Hva er det hun gjør? Står hun liksom og har lyst på maten? Jeg tror kanskje det. Jeg kunne egentlig ønske at det gikk an å gå tur med begge hundene samtidig. At han kunne ha en hund i hver hånd, liksom. Eller sånn flere sånne bånd som henger sammen og sånt. Det var kult. Jeg tror ikke det går an. Men det var i hvert fall på tide at Balto fikk seg en liten tur, da. Så får vi eventuelt ta Benita i morgen tidlig. Skal du vekke henne, da? Er det det som skjer her nå? Du, herregud, i rette sett for bjeffing, vi gjør det vi. Vi prøver å lære at du ikke skal bjeffe. Skjønner ikke, vet du, for ok. Hun er litt ung igjen da, så hun skjønner ikke helt sånne ja, kommandoer og sånne ting. Men det kommer etter hvert, vet du, ja da. I rette sett for å tigge om mat, det går også an, ja. Jeg lurer på om det er for sent å gjøre det nå, liksom. Eller om det har noen effekt. I rett og slett for å vekke på å gjøre alt og gjøre gærent, vet du. Nei, hun skjønner det ikke. Ja, du må på do, du. Gå på do, du. Gjør det, du. Er dere på tur enda? Kort tur er innmari lang tur, ass. Tror vi gjør sånn, ja. Sånn. Ferdig! Ja, men da kan du vel... Altså, nå er klokka 2 på natta her. Så jeg tror kanskje det er greit at den bare går og legger seg. Og så får slitt søvn. Siden de leker sammen. Jeg visste ikke at det gikk han en gang, jeg. Så gøy. Jeg har ikke sett at Balto har gjort det, liksom. Men han er vel kanskje ikke like leken som Benita er, da. Benita er jo helt masse energi og sånn. Ja, du ble vekt, du, ja. Håper familien får seg noe søvn nå, da. Skal vi se. Og du kan gå og legge det. Balto ligger i hvert fall rett ut her nå. Som et slakt. Stuptrøtt. Stakar. Det var digg å gå tur da, sikkert. Jeg lurer på om Benita noen gang kommer til å legge seg. Vi må følge litt med på henne løpet av natta. Å, skal de legge seg på hver sin sofa? Så koselig. Nei, ja, Balto vil ikke likevel, nei. Der falt hun endelig tro. Der ligger Lilliva, faktisk. Se her, ja. Hver sin sofa, vet du. Alle sammen. Jeg liker at Benita har fått den største sofaen, da.
Det er hun som liksom har blitt sjefen. Sjefen i huset. Ser det ut som, i hvert fall. Ba-ra-ba, ba-ra-ba. Klokken er 6, ja. 6:30. Er det noen som er våknet enda, da? Nei. Ikke du heller? Nei. Da må jeg lyst til å sove litt til. Må få lov til det. Det er jo tross alt lørdag. Der våknet Thea, vet du. Thea er sulten. Og så trenger hun å være sosial. Og så trenger hun egentlig en dusj etter hvert, også. Men vi kan jo begynne med å rydde litt, kanskje. Viktig å hjelpe til i huset, vet du. Rydde opp den. Da skal jeg bare fjerne den, I guess. Har de mat og sånn dyra? Ja, det har de. Det er bra. Very good. Da kan vi ta et kjapt måltid, da. Kan ta oss litt frokostblanding, I guess. De ligger og søver enda, da. Nei, der Balto oppe. Han første mann opp. Jeg lurer på om liksom, hun får vel litt sosial av å komme og sitte. Og liksom snakke med han og, eller med dyra og sånt da. Tror jeg, i hvert fall. Kom, Balto, skal vi snakke sammen? Skal vi se, bli kjent med. Ja da, hun får sosial av det. Mm. Er det noe mer vi kan gjøre da? Skjem bort på sofaen, klem. Altså nå sitter hun og spiser da, så vi kan jo vennlig. Klem, bli kjent med børst. Ok. Er du sulten da? Benita er full fart, vet du. Full fart innenfor å spise. du har mat der! Jesus Christ. Oi, der har du også satt opp, ja. Oi, å dæven, du må skikkelig på do, du. Og så er du skikkelig sulten også. Ja, vi får bare fylle opp den der skålen her, da. Jeg lurer på om jeg kan... Nei. Fylle den matskålen, og så må vi ta med ut på do også, ja. Gjør det du, Oliver, først. Å, hun gikk ut på do. Så bra. Hadde vi kanskje lært henne det, da? Ok, ja, men det er jo kanonbra. Han må jo skikkelig på do selv, og så får du bare spise ferdig. Vegetar-chili til frokost? Litt spesielt, eller? Kan ikke dere leke litt sammen, da? Få litt sosial her, begge to. Det er så søtt, for han er liksom så stor. Så stor bamse. Han vil ikke leke, han. Jeg tror ikke han er så veldig leken, rett og slett. Men kos, det vil han ha, da. Han er jo, like, han er jo større enn henne, vet du. Love it. Vi må selvfølgelig bli litt bedre kjent med Benita og sånt også. Og Harley, det ser ikke ut som hun har det så veldig bra akkurat nå. Jeg lurer på om det er fordi at hun er sulten, eller hva det er for noe. Thea blir nettopp god venn med Balto. Yay! Så bra! Det er koselig. Og nå er full sosial snart også, så det funker jo veldig bra. Nei, hva er det katta driver med nå da? Det, ikke klor på sofaen. Ikke ødelegg møblene våre. Det der husker jeg når vi hadde katta. Vi hadde masse katta når jeg var barn. Og det var alltid et problem at det så klorte opp sofaen og sånn. Lilly har lært seg ikke klore på møbler. Woo, så bra. Ok, du trenger en dusj. Nei, dampende dusj var egentlig ikke meningen da. Ta en rask dusj da, sikkert. Sikkert bra det. Oliver har det vel egentlig ganske greit nå. Nei, går du på do inne nå? Nei, du er redd for TV-en, er det det du er? Det er så full fart på Benita, altså. Det er vanskelig å følge med på. Jeg var redd for TV-en nå. Uff da. Vent da, kan jeg gjøre noe med det? Skal vi se. Må du på do igjen? Kanskje du skulle gått en tur med henne? Skal vi se her nå. Gå tur. Jeg tror vi kan dra på joggetur med henne, for at hun er jo så aktiv. Ja. Herjing også er noe sånn. Det tror ikke vi kan gjøre med Balto, for han er jo liksom mer sånn rolig type. Men vi kan dra på joggetur med Benita. Der vet du, får på seg flotte gule halsbåndet sitt. I like it. Fresht. Gult. Gul er en av mine favorittfarger, faktisk. Du sitter og ser på barn-TV, ja? Ja, skal få lov til det. Det er jo lørdag. Ikke noe skole i dag. I vår verden så er det søndag, da, så er det heller ikke skole for dere som ser på videoen, så det er jo fint.
Du bare, tilfeldigvis så satt du bare, stod du bare midt i gangen og skulle ta noen push-ups, ja. Den grei. Hva som gærent med det nå? Stinkdyrstank. Her var det mye syke dyr, ser det ut som. Så her vet du, nå får Benita endelig ut litt energi. Det er vel ikke hun som stinker, vel? Jeg tror ikke det, altså. Oi. Yes da. Etter å ha vært på joggetur, så kan vi kanskje ta med ned på klinikken og se om det går an å... Ja, der vasker du badkaret, ja. Flott, det hadde jeg glemt. Og se om jeg er steril eller ikke. Kanskje? Hva som er gærent med henne? Jeg ser liksom bare at det var sånn rødt over ikonet sitt. Jeg lurer på hva det er for noe. La meg se. Oppfordre? Nei, det skal vi ikke gjøre. Kan jeg rette sette for bjeffing? Ja, det er vel kanskje det at hun må på do, ja, når jeg tenker meg om. Oppfordre til å gå på do. Ok, så lærer ting når det er han som gjør det. Jeg tror kanskje Oliver har høyere sånn skill i sånn veterinær... Nei, veterinær, hør du. Kjæledyrtrening. Det kan virke sånn, altså. Ok, nå har hun det bra igjen. Bra, han trenger seg en dusj. Han begynner å bli svett selv. Få dra hjem og gjøre det, da. Go home! Det er så mye, det er så mye. Vi har så mange simmer og dyr at det er så mye vi må gjøre hele tiden, føler jeg. Det er jo litt morsomt, da, men... Plutselig så har det liksom gått 20 minutter, og episoden skal være over. Men jo, før vi avslutter, så stikker vi ned på klinikken. Skal vi se, vi skal ikke reise med alle, det er ikke vits. Zoe kan... Oi, vent litt, her er enda en ny ting, tror jeg. Ja, kalender, ja. Kalender... Nei, det er jo noe annet, eller... Eller er det ikke det? Sommer i blindel... Nå er jeg litt usikker. Høstfest... Åja, ok. Så det er også nytt, da. Timeplan, legg til ferie, legg til hendelse. Jeg har ikke sett det her før, i hvert fall. Vinterfest. Ok, så nå er vi på sommer. Neste uke så ser det ut som at det blir snø. Det er sånn snøikon. Og Oliver har bursdag. Oh, shit. Og uka etter der igjen så har Zoe bursdag. Og Thea. Oh my god. Så da blir sikkert Thea... 10-åring da, der nede. Men det er jo ja, to uker, en og en halv uke til da. Hva er det her for noe? Kjærlighetsdagen. Nyttårsaften. Så gøy. Det her var litt kult. Det her var litt stille. Yes, men det var jo ikke det jeg egentlig skulle gjøre. Skal vi se her. Reis. Vi reiser med Benita. Og så stikker vi på klinikken, og bare for å sjekke om hun er steril eller ikke. Skal vi se. Jeg tror jeg drar dit, jeg. For det er ikke vår klinikk, det er en som jeg har satt ut i tillegg. Fordi at, jeg er litt usikker på, det var noen som sa at man kan behandle sine egne kjæledyr i sin egen klinikk. Men bare sånn i tilfelle det ikke går, så drar jeg bare hit. For her vet jeg at jeg finner ut av det uansett. Så, skal vi se. Sterilisering. Ok, så vil det si at hun ikke er det, da? Fordi... Ja, jeg regner med at hun ikke er det. Skriv inn Benita til kontroll, da. Vi kan gjøre det, og se hvordan det går med henne. Nei, men så søt. Kommer snart en veterinær og sjekker kjæledyret ditt. Åh, jeg er jo helt rabiat, vet du. Jeg klarer ikke å sitte ro i et sekund engang. Det er vittig, da. Så ja, nå venter vi i hvert fall på veterinær. Kanskje hun er syk? Kanskje det er noe gærent med? Jeg vet ikke, altså. Jeg klarer i hvert fall ikke å sitte ro, som sagt. Uff, det er slitsomt, ass. Hæ? Har du så mye energi? Du er sliten nå? Neida. Fullt kjør, rett og slett. For å håpe veterinæren kommer snart, da. Du ser hva du er nå. Du sitter her og venter, du. Bra. Åja, ok, nå kommer veterinæren.
tror du? Ja, kom igjen, Anita. Sånn, ja. Flink. Veldig flink, da. Når du pakser med dyrlegen, så det er ikke akkurat sånn her det foregår, for å si det sånn. Men det her er første gang jeg gjør, faktisk. Tar med kjæledyret til klinikken, og har vi jo bare holdt på selv, liksom. Skal vi se, prøventivt, denne sprøyten forhindrer sykdom hos kjæledyret i nærmeste fremtid. Best være på den sikre siden. Altså, ja. Hun er helt frisk, da, men vi kan jo selvfølgelig ta en sånn sprøyte. Vaksine, på en måte. Det er jo ikke dumt, det. Så vet vi at vi holder seg friske en stund fremover, i hvert fall. Ja, men det er bra. Men målet var jo egentlig å finne ut om hun var sterilisert. Det ser det ikke ut som at hun er. Fordi da hadde vel det her kommet ut. Opp, mener jeg. Avsterilisering. Avkastrering. Mm. Så da ser det ut som alt er sånn som det skal være. Og det betyr også at Balto og Benita kan faktisk få valpa. Det blir jo spennende å se når det skjer. Men med det, folkens, så tenker vi tar og runde av denne episoden her. Tusen hjertelig takk for at du så på. Husk å legge en tommel opp hvis du liker den serien her. Og så ses vi i en ny episode neste søndag klokka 15:00. Ha det bra.